heter Ines, og dette Mathias. Og vi fra Royal Teen, og i dag skal vi se hvem som best på kongelig etikette. Ja. Det er det Karl Johan? Men det teller vi ikke før unionstiden også? Eller, ja, men altså, Harald Hårborg? Det kan ikke være riktig, eller? Jeg vet ikke. Harald Hår... Altså, er det ikke? Et eller annet sånt... Fordi det var masse konger. Sånn, ja. Det var masse konger før. Da var det veldig mange av dem. Men det er kanskje ikke fordi konger ikke Norge. Det var, ok, ja, det er etter unionstiden. Jeg vil tro det, men det er kanskje ikke. Hva er det? Hva var det? Ja!